Så da er vi i hvert fall i Stockholm. Vi gleder oss veldig. Det blir en flott dag. Vi er i Torium fra Larvik. Vi har jo korrespondert litt med plasskap før, men aldri fått møte dem, så det skal bli litt artig da, å få et ansikt på, hva skal jeg si, den avslåtte søknaden, for å si sånn. Tror det her blir bare bra, liksom. Og så tar vi hjem million dollar contracten. Million dollars! Vi har holdt på i 10 år, da. Så du kan si sånn at det er ganske spennende for oss, og vi har jo ikke vært borte i det på alle de årene. Så akkurat den situasjonen her i hvert fall. Vi har mange krav da, til en eventuell platekontrakt, samtidig som vi har ikke noe konkret som jeg kan si akkurat nå. Men vi er i hvert fall interessert i å bli signet som et band som en helhet. Det blir jo litt sånn, litt nervepirrende kan du si. Det er mye som står på spill da. Hei og velkomna til Hitmakers. Hva heter ni? Vi heter Lintorium. Og hva heter låten ni kommer framføre? Vi skal spille en låt som heter Crave. Varsågod. Running around in circles, never getting nowhere. Where do you go? Do you want to know? Now you will see it's out of my head on you. See things from a new perspective. Walk with you again. Musikken, den er fantastisk, og I optræder på en rigtig fed måde. I kører den helt ud, men der stod jeg lidt af, synes det var lidt for almindeligt. Savnede noget, der stak lidt mere ud, eller så skal melodien i omkvædet være lidt bedre. Så jeg er ikke interesseret. Jeg synes ikke dette er en hit, så jeg er ikke interessert. For vårt selskap er nok ikke dette interessant, dessverre. Det er tyvärr ingenting för mig. När man bedömer rockmusik och rockband är det viktigaste nästan, bortsett från låtarna, att det känns som ett rockband. Ni känns som ett rockband. Det är den här svåra genren när det egentligen är skitbra faktiskt, men det är någonting som bromsar en igen. Genren är till nackdel faktiskt. Genren är oftast amerikanska band som breakar i den här genren. Det är sällan det kommer från Sverige, Norge eller Danmark. Genren är i sina bästa stunder någonting man kan breaka via radion, men i sina sämsta stunder någonting som hamnar i skivreabackarna. Jag tror att den här typen av musik kräver expertis, att man verkligen kan sin typ av hård rock. Jag är inte den människan, därför väljer jag att tacka nej. Ja, det gikk jo så som så det. Mye positive tilbakemeldinger. Ja, dere gjorde det. Fortell litt om det. Nei, vi er jo alt for klare over at vi spiller jo da en sjanger som er virkelig vanskelig i Norden, som er mer amerikanisert da. Jeg er i hvert fall helt overbevist om at vi kommer til å høre mer om dere. Så uansett, takk for at dere kom og lykke til videre. Det er ikke så mange som greier å lage hits. En hit krever ekstremt mye. Man må...